sitter och kan jag gott det. Uff, pam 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 pam. Nej. Ja, jeg har akkurat kommet på Nordre Sandøy nå, og det er kjempekaldt. Det er like kaldt som det ser ut. Men her er jeg, og her skal jeg feire jul, rett og slett. Så jeg skal nå forberede det da, gjennom advent. Og det var jo fint at du kom nå, fordi at jeg har lyst til å ha med deg på, ikke julekalender, men jugekalender. Jeg er jo så utrolig glad i skrøner og historier, og det kommer jeg til å by dere på 24 dager etter hverandre. 24 jugeskrøner som dere skal få av meg. Noen sanne, noen selvopplevde til og med, og noen som er bare sprøyt. Velg selv hvem som er hvem. Og jeg er, mens peisen tar til her, klar til å gi deg den første. Og det er virkelig en sann historie. Selvopplevd. I Trondheim for 25 år siden med et band på Ungdommens Kulturmønstring som spilte en låt som het Cowboy Odd. Jeg var vokalist. Andre glade herrer er jo velkjente musikere i dag, nemlig Lars-Erik Dale, Harald Høydahl og Dag Anders Sandel. Vi hadde bare sprøyt. Vi sang en countrylåt på nynorsk. Og hadde det moro og kom helt til landsfinalen i Ungdommens Kulturmønstring. Så skulle vi hjem, og da stod vi på Værnes flyplass i det forrige århundret og skulle sjekke inn. Flyet skulle til Fornebu den gangen og videre faktisk til London, og derfor så var det full innsjekk i den grad det var det den gangen, mye roligere selvfølgelig, der oppe på Værnes. Vi tenker oss ikke om, sender inn bagasjen, og så bip, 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 sier jeg. Køen, resten av køen, blir ledet en annen vei. Det kommer flere sekuritetsvakter til. Vi, det vil si da de allerede nevnte fire herrer, blir dratt med på bakrommet og tenker, hva fader var det som skjedde nå? Så, etter en liten stund, så kommer en vekter inn, slår liksom på lyset, slår på en PC-skjerm, snur den mot vårs og sier, unnskyld uttrykket, hva faen er det her? Og der, ved gjennomlysingen av bagasjen vårt, innimellom toalettsaker og underbukser, så står det svære pistoler. Vi hadde jo brukt det på showet vårt på scenen, Cowboy Odd-showet, og tenkte jo ikke noe mer på det, og selvfølgelig på et sånt bilde så jo dem helt alldeles ekte ut. Gode råd var dyre. Hva skal vi si for noe? Hva skal vi gjøre for noe nå? Og det er da Harald Høydahl, selveste Selbaks store sønn, går fram, tar ett skritt fram, vi står inntil veggen alle sammen som siktede og tiltalte, og så sier Harald på lys, nasal, selvbakk-dialekt, «Unnskyld meg, min gode mann, men vi er cowboy, jeg viser.» Og da knakk til og med, altså først så knakk han vekteren heldigvis, og så knakk vi andre, og så endte vi opp på fly etterpå, og dette her ble jo en historie som spredde seg gjennom hele flyturen ned til Fornebu. Et fantastisk minne, og en god skrøne. Jeg har lagt på litt, Harald, jeg innrømmer det, men la ikke sannheten stå i veien for en god historie. Nå ble jeg tørst. Nå fikk jeg har kjøpt meg akevitt, vet du, for at det er jo jul en gang i året. Så nå skal jeg ta meg en liten kolikvintere. Og så snakkes vi igjen i morgen. Da blir det mer juging. Hepp, hepp! Den du.